foran en BCD. Jeg ble forskrekket, men de sa det er 1997. Hva har skjedd med den før så idylliske byen? Hva er årsaken til denne uværsskyen? Jo, la meg fortelle det hele fra start, så kanskje bildet du ser blir litt mer klart. For Andeby vokler som en skadeskudd due. Det er takket være jerngrepet til gamle onkel Skrue. Hva er sikkert å bli den ekte kapitalist som har sørget for at byen er blitt sinnssykt trist? For med sardinfabrikker i hvert kvartal er det ikke særlig rart at onkel Donald har ble gal. Han ble deppa først, så tørst og begynt å drikke. Siden lagt de på asyl, og det virkelig begynt å klikke. Har de noen gang prøvd å spreie? Har de noen gang prøvd å spreie? Så de tre små nevøer tenkte nå må noe skje, før alt går i dass, og da fikk Ole en idé. For å redde onkel Donald fra til slutt å bli en marmer, skal vi spreie hele byen full av freshe farger. Og de fant fram noe papir, og en blyantspisser, og de tegna noen superfrekke 3D-skisser. Kun kort tid etter var allting klart, for de hadde vært og bøffa cans av Petter Smart. Og det var ikke langt å gå, bare rett rundt svingen. Da lagde de en burner på pengebingen. Det gikk ganske lett, og det ble faktisk fett. Og gutta kom seg unna, uten å bli sett. Men nå fikk gutta fot, ja, blod på tann. De tråla byen med maling i bøtter og spann. Og folk de kledde seg i huet, for det var gutta bli koka. Var det sånne ting man lærte i hakkespett? Masse farger overalt, bedre enn før da alt var grått og kaldt. Bare Skrue synes at gutta var noen sleipe skurker, som ødela all betongen hans med malingburker. Han ringte ned til politimester Fix, som sa gutta kan ikke tas, de kan for mange triks. At gutta kunne triks, det hadde han rett i, for gutta sjekka opp Eddie, Letty og Nettie. Og hvis du har sett